Hola, amigos. Ja, det er vel mange som lurer på hvor i all verden vi er henne nå. For dette her ser jo ikke typisk spansk ut da. Et lafta trehus. Ja, ser han kjekke der. Ja, du gjør en god jobb. Å, så flinke dere var. Ja, ja, ja. Er det det vi kaller aggressive vakthunder? Ja da, du er flinke. Nå klarer du å jage meg. Vi har tatt og syklet en tur ut til Harley Davidson senteret i Merida. Her har de jo ganske bra mat. Det er så litt synd at de hadde mye, mye bedre mat før. Nå har kvaliteten på maten tapt seg betraktelig. Det er på grunn av finanskrisen. Det er litt dumt. For det var mye, mye bedre før her. Men fremdeles ganske bra. Ja, det er litt overskyet i dag. Det er jo ikke så vanlig i Merida. Det pleier jo ikke å være skyer her. I morgen skal det til og med komme veldig mye regn. Så da har vi tenkt å holde oss inne hele dagen. Jeg fikk en kjekke postpakke. En enormt kjekke postpakke. Fra Erling Lea, inneholdende masse gode gamle ETV-programmer. Så de skal jeg få lagt ut på nettet nå, så det kommer dårlig vær. Jeg bare ser inn mot Merida. Midt mellom trærne på midten av bildet der, så ser du gjerne det høyhuset i Merida. Ikke hvor godt det er å se, sannsynligvis ikke så veldig lett. Ja. Og jeg har jo da de siste dagene prøvd å bruke en liten mobilenhet som ikke har mobiltelefonen i seg engang. Jeg vet ikke hva du skal kalle den. Det er ikke akkurat en pad. Jo, det er en pad, eller en minipad. Det var noe de solgte utrolig billig på Carrefour. Dessverre så gir den for dårlige lyd til sånne videoblogger. Og så har jeg prøvd den på direkte sending på Kanal 1, og det funker den egentlig ganske greit til. Bortsett fra en ting, med to anledninger, blant annet i går, så fant han ut at den videoen skulle publiseres på Facebook. Eller egentlig ikke, han fant ut at den skulle publiseres på YouTube, og det blir jo da publisert på Facebook. Så, vel, jeg vet ikke, jeg. Det er sikkert ingen som tok skade av å se den bortimot to timers helt innholdsløse filmen. Jeg tviler på at noen har sett den i det hele tatt da, men det er jo en annen sak. Nei, jeg skal vel sørge for at det ikke skjer igjen da. Nei, nå, jeg vet ikke om jeg sa at man hadde spist en veldig bra rett her inne. Jo da, jeg sa vel det. Jo da, jeg sa det fordi at jeg klagte jo også litt på at kvaliteten på maten ikke er så god som den var. Men det vi spiste i dag, burritosene, var alldeles nydelige. Det var bilder av det på Facebook for de som er interesserte. Ja, ja. Det er vel ikke så mye mer å si. Det blir karaoke i kveld. Ja, vi har det veldig bra. Håper dere også har det. Vi snakkes.